Libe Ribbermoen, direktør i IMDi, Integrasjons- og mangfoldsdirektoratet. Hvor viktig er en sånn stiftelse som Født Fri? Dette er jo en veldig spennende organisasjon. Det er jo en type organisasjon vi ikke har hatt i Norge, og som jeg mener har veldig stort potensial til å kjempe den kampen vi står felles om, nemlig at alle skal ha muligheten til å ta frie og selvstendige valg. For selv om man har kommet langt de siste årene, så integrering og mangfold, vi er på langt nær i mål. Vi er ikke i mål. Selv om Norge gjør veldig mye bra, så er det helt klart at negativ sosial kontroll, manglende frihet, er en kamp som må tas fortsatt, og som ikke er vunnet. Det er mange nye, unge stemmer som skal komme frem gjennom denne stiftelsen. Det er i alle fall meningen. Og det er jo kanskje ekstra viktig. Det er ekstra viktig med de unge stemmene, og at de definerer virkeligheten ut fra eget ståsted og velger måter å ta kampen for frihet og selvstendighet på. Hva håper du at denne stiftelsen kan oppnå? Jeg håper at de kan samle gode krefter, at de er nasjonale, at de også oppretter kontakt med de andre nordiske landene, slik at de står sammen i kampen for frihet og selvstendighet og retten alle mennesker har til å ta egne valg og velge eget liv og egen ektefelle og egen framtid.